Ja, nei, det der hard trening, men Surprise, motherfucker! Shit. Traff en veps inn i hjelmen min, altså. Jeg håper den fløy av gårde. Ja, ja, det tror jeg. Jeg har noia for veps, altså. Faen, kjørte med visiret oppe, vet du, og så la han seg ned i siden der. Ja, han ble borte, tror jeg. Ok. Yeah. Many unbearable hours later. Det tror jeg. Jeg fikk en ny veps. Eller så forsvant den aldri. Ser hun? Nei. Er det ikke et eller annet der da? Helt. Ja, fy faen. Skummelt altså. Nei, jeg er ikke noe glad i det der, altså. Åh, oh, yes! Ja, jeg tror han fikk vel heteslag inn i der, tror jeg. Ja.